takk til alle som står opp for pelsdyrene over hele Norge og bidrar til håp om endelig å få slutt på denne industrien. Uten alle dere hadde dyrene vært sjanseløse, men med alle dere vil dyrene vinne. Vi har ändrat på handlingarna bland folk, bland konsumenterna, bland designer, motehus. Vi ser att päls, det är inte mote. Päls är inte trend, päls är dyrplageri. Och det har ändeligen alla skönt. Så kanske de som inte har skönt det ännu också kan påverkas till att droppa detta symbolet för dumhet och ondska. För att bli ett gott och smart samhälle i framtiden så må vi börja och se på våra djupliggande hållningar till allt liv på denne planeten. De kan føle smerte. De kan føle kjærlighet. De har følelser, akkurat som vi mennesker har. En gang ble dyr betraktet som ufølsomme roboter, fundamentalt forskjellig fra oss mennesker. Det var også et grunnlag for å tenke at alt annet liv var til for oss. Vi vet nå at dette var en selvtildelt rett, som innebar en grov urett mot dyra. Hvordan vi behandler dyr, det sier noe om hvem vi er. Vi er som sagt et moderne samfunn, det er den veien ting beveger seg. Det er ingenting som kan stoppe det. Pelsdyrnæringen kommer til å bli avviklet. Vi bærer ilden med oss videre, ut til morgendagen, og hver eneste dag, helt til burene er tomme.